Hei sånn folkens, og velkommen tilbake til Rennebuagården min. Jeg står bare her og vasker Fiaten, for han var så fryktelig skjeten. Det vi skal gjøre i dag, vi skal først og fremst så jordet med gras. Det var en avstemning på Patreon som spurte om vi skulle dele det, sånn at vi hadde mulighet til å så litt akkurat, men den ble uavgjort. Så da tenker jeg at vi rett og slett går for det, det som er minst inngripende, for å si det sånn. Så da deles vi opp jordet i det hele tatt. Vi kjører gras på hele jordet. Og så tar vi og ja, starter med alt av kyr og staude og sånn. Når vi får mer gras rett og slett på jordet da. Men det vi skal ta gjøre, vi skal ta og hive i gang gutten her. Kan jeg så gras med denne her? Det er vel gras. Da skal vi ta og bare dobbeltsjekke at denne her er riktig. Create new job tar vi. Yes. Og vi skal sharp. Genererer vi den. Det her skal bli bra, eller trenger vi litt flere? Kanskje vi skal ta 5 headlands, bare sånn at vi ikke krasjer i noe. Da er det egentlig bare å begynne med han her. Så skal vi ta og kjøre timelapse på at han rett og slett så det gjorde her. Så håper jeg at brø og alt det greiene der skal være ok. Vi får se. Nå skal han i hvert fall begynne. Der ja, da kjører vi timelapse. Vi skal ta og fjerne høyden. Så kjører vi på. Thank you.
Var vi tilbake igjen her. Da jeg har bare kjørt traktoren og ting opp igjen her, og så har jeg sovet litt, sånn at vi har fått lys igjen. Tenkte jeg bare skulle vaske såmaskinen her. Men nå har vi fått sådd gras på hele jorda. Det skal nå bli en spennende ting å ta når vi kommer så langt. Vi bør jo kanskje se her, faktisk. Hva er det for noe? Ja, det er den det, ja. Ja, ingenting det vi trenger her. Vi bør jo egentlig prøve å se om vi klarer å få tak i litt mer utstyr til å ta gras med, egentlig. For vi har jo kun den frontklipperen, pluss ballemaskiner, så det, ja, altså det skal jo gå, men det tar jo fryktelig lang tid, da. Det jeg tenker vi skal gjøre nå, hva dag er det? November. Må jeg bare zoome litt igjen på hvor tid vi skal selge ting. Veten, den bør vi egentlig nesten ha. Kanskje vi kan selge litt av den. Strå kan vi selge. Det er i desember. Greit. Hva annet har vi? Vi har egg. Egg er lenger oppe. Der har vi egg. Det er nå i november. Masse egg har vi da. Nå har vi lest bilen full i 1600 egg. Så fryktelig masse da, men har vi fått mer kyllinger da? Det har vi. Nå har vi 90 kyllinger. Nice. Food er ikke masse. Ok, vi må da hente oss her vognen vi. Med mad. Den får vi heller bare sette for oss der. Da henter jeg litt vete her. Og så må vi sjekke salaten også, kan vi selge da. Som sagt, bilen og vogna er jo fullest med både salat. Ja, begge to har jo full i salat. Men jeg vil si meg litt fornøyd da at vi faktisk fått tak i denne gården her nå. Vi startet med ingenting. Ingen verdens ting hadde vi. Vi har jo kommet oss et stykke. Det tok fryktelig lang tid i begynnelsen, selvfølgelig. Det er jo sånn det vil være. Vi ser, nå skal vi ta oss og få rygget den inn her, så kyllingene får seg mat. Litt spent på hvor masse som går inn i her, faktisk. Er det 8000, eller mer? 9000, kanskje. Det er derfor jeg tenker, altså vi må... Ah. Så vi fikk inn... 9000. Nice. Ja, det burde jo jeg at... Vi hadde 12, her er det. Matte. Yeah. Det jeg sitter og lurer på nå, det er om, hvis vi hadde selgt, nå har vi 9000 der, så det skal holde for et år eller to, tror jeg. For hvis vi hadde selgt resten av veten, i desember, da har vi ca. 800000 der, vi har ganske masse strå, så skal selges til desember. Vi får inn kanskje en... Hva ser jeg, tror du da? Rundt 400000 kanskje da. Vi har egga, vi har salaten. Salaten er i januar da. Så den er ikke vits å ta enda. Det jeg sitter og lurer på det om hvis vi hadde klart å få kjøpt det jordet ved siden av her da. Det er 46 jordet. Nei, nå skal jeg ikke ha med meg våpenet. Men hadde vi fått kjøpt 46, så hadde vi sått vete på den. Bare kødder det til her. Tror jeg snur. Gå fortere. Og sått vete på den, ja, sånn at vi har til kyllingene. I alle fall litt av det området til vete.
Eller sorghum for den saks skyld. Tror jeg heller sorghum. Da slipper vi balling. Men bil. Hvordan står det til med den? Har den plass til noen egg? Eller er den sånn helt... Den har plass til noen egg. Kan vi egentlig unloade dine her, og så kan vi ta egga, så stikker vi og selger deg først og fremst. Hvor skal vi selge deg igjen? Egg, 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 egg. Der. 57. Bakkeriet er på 57. Nå kan vi prøve på det. Unload, shift i. Sånn. Oi. Stopp, stopp, stopp. Det er bare for å få litt ekstra penger. Vi får har jo ikke nok til noen ting egentlig. Det er bare 100.000. Bak der, shift R. Vi vil jo ha med siste ordet. Hvis vi får den med. Nei. Jeg hiver den opp i for hand. Men det går fint. For den er lett nok. Sånn. Kjør. Vi kjører bakkeri da. Men det er jo rett her borte, så det er greit. Og vi er en 50, 60, 70 000 kanskje. 75 000. Smuligens. Vi får vel mer enn det faktisk. Det er jo 57, 25, 28 og en halv, så ja. Det er dumt å gjøre her, det er det egentlig. Men nå gjorde vi det for det. Nei. I hvert fall dumt å kjøre veggen til Animal Dealer. En som skjer noe, han vil jo ikke respondere på tastetrykkene mine her. Vi ser. Sånn. Vi får selge alt her. Så da kommer vi godt over 100 000 i hvert fall. Hvis det nå skulle kommet et eller annet på tilbud snart. Men hva mer er det vi egentlig trenger å gjøre med graset nå? Det er vel egentlig ikke noe mer det. Vi kunne... Oi, 91 000 fikk jeg faktisk. 92 egentlig, for jeg solgte for 1500 først der. Det var jo bra. Hva var det å si? Ja, graset her, ja. Er det graset her? Nei, det er ikke det. Vi skal sjekke hva jorda 46 kostet. Jeg tror det er 1,3 eller noe sånt. Det kan være hvis vi da får selgt all veten vår at vi har råd til det jorda da. Da har vi mat til kyllingene, pluss at vi kan selge litt av det eventuelt. Da plukker opp igjen disse her, jeg. Sånn. Da kan vi, har vi kyllingene, ja, vi har egg, så vi kan bruke til bakeriet hvis vi da skal lage, ha en sånn end result på å lage, hva det var, kake. Så vi har i hvert fall 24-48 baller her, pluss deg oppi her. Pluss litt til, det var bare, egentlig bare nei. Så jeg tror vi skal ta og hoppe frem litt. Graset her, det gror. Så det er bra. Fertilized. Åh, vi må fertilize det. Haha! Det har vi glemt. Men vi kan ta oss og gjøre det neste måned, kanskje. Jeg tror vi tar og gjør det. Vi hopper en måned til desember. Da har vi muligheten til å selge litt mer. Og så skal vi ta oss og fertilize litt også. Så vi søver til det samme.
holder jeg på å selge dette jordoppgjøret her, nummer 7. Det skal ikke vi ha noe av. Eller vi skal ikke ha det, heter det vel. Det er litt mer salat igjen, så vi får i bilen, tenker jeg. Vi kjører opp til Jokern. Jeg gror det fortsatt. Bilbonus 73, men når vi får fertilizer det, så blir det bra. Nå er det jo vinter, da. Det er kanskje ikke så bra å fertilize da. En ting jeg skal sjekke også. Hvor masse er det kyr? Nei, hønsa egentlig spiser. Cirka 500 000, nei, 500 liter. Og vi har fått enda flere. Ah, nice. Nå går det radikt her. Det kommer vel til å være fullt opp snart. Men vi har fertilizeren her, så jeg tenker vi skal ta traktoren her. Kjøre opp og så få festa den på, eller skal vi ta John Deere til det? Kanskje vi skal ta den, nei? Fertilizer med den. Vi heller bruker hint til å så kjøre eventuelt veten vår til gradebilen. Hvis vi får selt alt i det hele tatt da. Tiden går så fort her nå. Når du kommer så langt ut i spillet her, så tar det lang tid å få høsta inn alt. Det tar lang tid å få selt alt, for plutselig så har du så fryktelig masse. Og misforstå meg rett, det er jo kjempebra det. Men det er litt sånn tungvint når du skal lage video. I tillegg. Vi må ha mer. Hva har vi fått her? Det er grei den der nå. Faktisk. Jeg har solgt John Deere og så kjøpt denne her. Vi har fått en til med kraftuttak fremme. Vi skal tenke på det. Lurer faktisk på om jeg kanskje skal gjøre det. Det var jeg egentlig hadde tenkt å gjøre. Det var å kjøpe disse. I hvert fall ha en til, tenker jeg. Ta det. Jeg må virkelig tenke på om jeg skal selge det. Hva har vi fått for John Deere egentlig? Den får vi 40 000 for. Og den der var til 142, så vi trenger egentlig bare 20 000 en gang. Jeg tror faktisk vi skal gjøre det. Selv om John Deere har jo vært en arbeidshest for oss. Det er dessverre på tide å takke litt farvel med han. Vi må ha litt kraftigere maskinen nå. Men han skal få lov til å ta sin siste tur her på jordet, og få fertilisa. Mens vi da kjører så mange da. Ja. Det er greit, vi tar det sånn. Hva skal jeg si? Han skal få kjøre ferdig her, ja, mens vi egentlig stikker og selger, da. Da skal vi bare ta first waypoint. Så hopper vi i bilen vi. For det var vel noe vi skulle selge, var ikke det? Kommelse, vet du, det finnes jo ikke her hos meg. I januar, det var jeg. Ok, da var det... Vet vi skulle selge noe da. Det var det. Og strå vel. Yes. Animal dealer. Vi får stikke og hente det først, tenker jeg. Jeg skal ta og sette ifrån meg frontloaderen. Fra oss har vi. Sånn. Skal vi hente... Vi selger strået først.
Hvor mye vi kommer oppi der. Muligens vi kanskje skal ha John Deere. Vi bare kjøpe den Dodge'en. Dodge. Sånn. Vi plukker opp her. Kanskje jeg ikke skulle ha tatt ned den før jeg svinger her, men det er greit. Det er da begynner å plukke opp. Vi får jo ganske masse herifra nå. Vi skulle også sjekke eggløyme, og eggløyme hele tiden. Det er helt... 1,2. 1,227, ja. Jeg tenker at hvis vi selger det strået nå, vi selger veten, vi selger salaten, tror jeg kanskje vi har nok til både traktoren og faktisk jorda 46. Men spørsmålet er, hva er sådd på jorda 46? Ingenting akkurat nå. Vi skal i hvert fall vente til det er blitt sådd før vi kjøper det. Det er noe sikkert visst. Forhåpentligvis så er det sorghum, eller vete, eller et eller annet sånt. Og ikke potete, eller... ja, sojabønn eller noe sånt. Nei, sojabønn er jo greit. Hva heter det? Sugar beets er det jeg heter. Vi vil jo helst ha noe vi kan plukke opp. Enkelt. Det er vel potete og sojabønn... nei, og sugar beets er verst da. Men som sagt, vi får se om vi må selge, for hvis jeg har lyst på traktoren, jeg har lyst på den traktoren. Det går litt på nostalgi for min del også, for bestefaren min han hadde da Deutsch, jeg vet ikke om jeg tror jeg har sagt det før, jeg tror jeg har sagt det flere ganger før. Den er litt sånn, den traktoren jeg kjenner, og da han... bestefaren min hadde den, og onkelen min som tok over gården etter farfar har hatt Dodge-traktorer. Det liksom merker jeg er veldig kjent med. Jeg har egentlig alltid likt deg også. I bygda som kommer, så var det veldig masse... var det Forda? Det var Ford. Det er så blå. Gamle Forda, da. Så var det en som hadde Case, husker jeg. Men nå var det aldri noe stor drift i den bygda. Så det var egentlig alltid ganske små traktorer, sånn sett, da. Og det er veldig lik den Dodge'en som vi skal kjøpe nå, den er veldig lik den som onkelen min har hatt, synes jeg. Det er litt av grunnen til at jeg har lyst til å ha noe. Ok, skal vi se. Vi har 24 baller. 2500 per ball. Var det 800 kroner per det som var sagt. 1458. Begin to sell. $100.
Vi har jo traktoren der da. Uansett. Men ja, 266.000. Vi har jo 266 til i alle fall. Da er vi oppe i 532.000 ish bare på strået, og så kommer jo veten i tillegg. Jeg må fylle dieselegg når jeg kommer tilbake igjen på gården. Ser litt slim ut her. Så da tror jeg, hvis vi kommer opp i, altså 266.000 til nå, det er 600 og 660.000 cirka. Så da mangler vi egentlig 600.000 ish for å kjøpe jorda. Det har vi i kornen altså, eller i vete. 100% sikkert. Vi er på å kjøre opp her nå og fylle bensin. Ja, sånn. Fyller det bra. Nå er John Deere ferdig også snart. Da ja, completed task. Det er bra. Nå må vi bare få opp til så her vi nå. Om jeg husker hvordan jeg egentlig styrte det der autodrive-greiene, for det er veldig greit å bruke den når du skal levere kornet nå. Det tar fryktelig lang tid å kjøre frem og tilbake der hele tiden. Så det kan være at jeg tar rett og slett kornselginga off-cam, sånn at vi er klar til neste episode. Så lurer jeg på om vi bare skal kjøpe traktoren også i neste episode. Ja, vi skal se. Det begynte å bli sent der. Jeg har hatt fryktelig dårlig tid til å få spilt inn i det siste. Det har vært litt kjedelig, men jeg håper det blir litt mer innspilling fremover. Men jeg har også litt masse greier jeg holder på å bygge om kontoret mitt her hjemme. Vi holder på å lage skap og styre på. Det er ikke alt så like enkelt. I alle fall ikke når du sitter i rullestol, sånn som jeg er. Men jeg tenker jeg skal bare kjøre på her, så kutter jeg til vi kommer bort til animal dealeren igjen, så slipper dere å sitte og se på dette her, at jeg skal putte på disse ballene hele tiden. Så snakkes når vi er med animal dealer. Og er vi klar til å selge igjen? Regner på med det blir like masse denne gangen. Sånn. Da har du 660.000, ja. Det er good. Så er det da, som sagt, veten som skal selges nå. 1170 1120. Ja, så den er egentlig klar til å selges nå, faktisk. Tenker vi må bare tenke på det nå. Få selgt det av gårde. Jeg vet ikke, skal vi selge alt? Vi har 9000 tar hønsehuset. Det er gitt 500, eller jeg spiste 500 nå denne måneden. Det vil jo stige, alt etter hvor mange høns vi kommer til å ha. Du, kanskje vi
60 000 liter da, kanskje. 12, 24, 36, 40, det er 4. Vi må ha 600 000 for å kjøpe jord da. Og så er det traktoren på 120 000, var det? 140 000 kanskje. Men vi har noen høyballer, eller stråballer til da. Vi kan kanskje bare ta deg også. Selge deg. Jeg tror jeg skal gjøre det. Så jeg skal plukke opp deg, og så kommer jeg tilbake igjen etterpå. Når vi, jeg bare selger deg, og så kommer jeg tilbake når jeg er bort med gården igjen. Da er vi tilbake i hvert fall. Vi fikk 54 000 ekstra for disse fem høyballene, eller stråballene som stod. Oi, sånn. Det er fem stråballene som lå oppe på bakken her. Så er vi oppe i 716 000, så det er jo litt ekstra, selvfølgelig, men jeg sitter og tenker på her, det er at nå skal vi begynne med strå, nei, med gras. Vi har kun frontklipperen og den stakkarslige ballemaskinen som vi har. Er det Ida nå egentlig å kjøpe et ekstra jorde? Det jeg sitter og lurer på. Skal bare gjøre klart til å få kjørt bort til greiene her, men vi får jo selvt en del på salaten. Vi får inn litt penger der igjen, selvfølgelig. Spørsmålet er om vi må selge John Deere, altså. Får jeg 40 000 ekstra der. Det vil hjelpe på. Så har vi to traktorer da, som er 150 nesten. Fiaten er vel over 150, så det er. Man selger såmaskiner der også, faktisk. Man selger lisjevogna. Vi har litt å selge da. Pengekronerulling, er ikke det jeg kaller det for? Jeg tenker vi skal, i neste episode skal vi ta oss og selge den. Vi selger den. Og vogna der, ja. Tenk ikke den, den er alt for liten nå. Og så kommer vi til å selge salaten da i januar. Så har vi ganske greit med penger, tror jeg. Det vi selvfølgelig gjør også er at vi selger en del av strået. Åja, ja. 33 000. Ok, hvor masse har vi her? Her har vi 1000. Greit, jeg får kjøre ut bilen litt og sånn til jeg kommer ut av han kjør. Jeg kommer ut av han. Her har vi 1000, 2000, 3000, 6000. Vi har 7000, 8000 i alle fall. 33, ja. Så det blir jo kjempebra det. 33 000 kan vi ta da, og ganger 8 er 264 000 bare der. Det skal gå bra. Det skal gå bra. Jeg tenker det, vi får kjøpt jorda, vi får kjøpt traktoren. Det er to, her er tre faktisk. Vi får kjøpt traktoren, ja, og sånn. Så neste episode blir det litt mer hele i taket her. Vil si. Og så skal vi bare dobbeltsjekke her at den er gått opp til 95%. Kjempebra. Da ligger vi godt an her. Så får vi masse gras også. Men da vil jeg egentlig bare si tusen hjertelig takk for at dere kom og så på. Det ble litt ekstra av denne episoden her. Men neste episode, som sagt, så skal vi ta og få gjort litt mer innkjøp og salg. Og så blir dette her bra, tror jeg. Men hvis dere har tips, triks, mods, et eller annet dere har lyst til at jeg skal sjekke ut, så sier jeg fra i kommentarfeltet. Utenom det egentlig, så vil jeg bare si, ha en fortreffelig kveld videre, så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!